26. Ja. Hvor mange stemmer fikk de fire i gjennomsnitt? Her som du skal lese er de tre tingene der, men der kan han få det. Det var litt vanskelig, tenker jeg. Kasim, tenk på alle de som leser uke inn og ut og inn og det hele og står på. Du vet, enda så må de nøye seg med en fire, kanskje. Altså, karakter er ikke noe man gir bort, det er noe man får når man presterer noe. Ikke sant? Så det er opp til deg selv, Kasim. Da tar vi 5 minutter. Folkens, nå har vi prøve! Det betyr at vi holder munn! Ja, Kassi. Ja, hvem er Thomas? Ja, det var denne. Ja, ok. Skjønner for deg. Naturfløsboka. Legg den i hylla. Skal jeg bare låne penne under prøven, Erik? Du har lånt 600 penner. Ja, det blir 609. Mm. 135? 135, ja. Hvis det er noen dere synes er lett av de andre, så kan dere jo få lov til det. Hvordan virker øyet da? Ja, prate om det her, jo. Kamera. 135. Forklart fordøyelsen, er det, skal vi bare si... Ja. Man tar det tyggere, får det ned gjennom tarmen, så jobber man... Så lager han æsj. Jeg kjenner ikke noen slags sykdommer, kjønnssykdommer. Nei, men skriv det du kan, og hold munn, og gå. Gå, rett. Kan vi gå når vi er ferdig? Ta det. Ta det, da. Ikke mer klant. Jo, da kjør meg hjem mens litt, da. Ja, det går greit. Jeg klarer ingenting, ja. Magnus. Hvem sier kjønnsviksen? Kjønnssykdommer, hva er det du mener? Hvilke sykdommer kan du få på kjønnet ditt? På smansen. Man kan få AIDS, kan man ikke? Er det kjønnssykdom? Skal du svare for alle sammen, eller da får alle sammen null? Fusk. Ja, men altså, du, Kasim, det er på en prøve så holder vi kjeft og ikke sier noe om svar. Hva er vitsen med prøve da? Da må jeg gi alle null. Det er ikke det kjønnssykdom, jeg lurer på hva det er. Ja, men du skal ikke spørre, du skal svare! Hvor må jeg frekke meg da? Herregud. Erik, var det 1, 3 og 5 vi skulle gjøre? Ja. Ok. Kondom, p-pille, p-sprøyte.